Hei sånn! I dag skal vi leke ballongslippet. Der en haug ballonger skal falle, og så skal vi prøve å ta ballongen som matcher fargen på klærne vi har på oss. Og så legger den i kurven. Du kan også sprekke ballonger som ikke har din farge. Den med mest ballonger i kurven sin når leken er slutt, vinner. Slipp ballongene! Ja! Ja! Fikk jeg! Ja! Ja! Yes! Der er den! Ja! Der er den rosa! Der! Definitivt tatt det. Det var hans feil. Jeg hadde bunnet. Nei, men vi tre fikk jo gjort. Ja, bra jobba! Faktisk! Takk for at du så på ballongslippet. Håper du likte det. Nei! Se Bizarre Bark på Disney Channel. Og finn flere morsomme videoer på vår YouTube-kanal og i Disney Channel-appen.